du. Og du, Mike. Da kommer du her, Ove. Kan du fortelle litt om hvem Ove Ekebakke er, for de som ikke født opp vokst i Øystre Slidre? Og, ja. Ja, jeg heter Ove Ekebakke og født opp vokst i Øystre Slidre. Jeg har sett i kommunestyret Øystre Slidre i tre perioder og vært varaordfører i Øystre Slidre, men så fikk jeg meg en kjæreste fra Nord-Aurdal, og så endte jeg opp i Nord-Aurdal. Og etter at jeg hadde pratet med kona mi en time om reguleringsplaner og hvor viktig det er, så sa jeg at du må begynne med politikken, jeg orker ikke høre på det her. Så derfor så står jeg som... Dem er veldig opptatt av at kommunen skal være til for innbyggerne og skal gi innbyggerne den tjenesten de trenger i løpet av et helt liv. Sant? Altså, du går i barnehagen, du går på dag, så kommer du tilbake, så gifter deg, så får barn, og så går de barna i barnehage og skole og så videre, og så havner du på sykehjem, eller du bor i hjemme og har hjemmehjelp, og alt dette er ting som kommunen bidrar med, og det er kjempeviktig at vi gjør det på den beste og mest kostnadseffektive og best tenkelige måten skal være. Takk, Ove. Vi kommer tilbake. Vi kommer tilbake til deg. Neste siste kvinne inn av førstekandidatene til høstens kommunevalg i Nord-Aurdal på førsteplass, det er deg, Oddrun Hegge. Velkommen. Takk for det. Kan du fortelle litt om partiet ditt og kan du fortelle litt om partiet ditt Venstre og hva dere står for i Nord-Aurdal? Ja, for det første så må jeg si at jeg er i dag varamann til kommunestyret og et stykke ned på valglisten denne gangen her. Og første representanten, den første kandidaten, Titus Oliver de Vest, han skal jeg bare helse ifra, han kunne ikke komme. Og det som jeg har lyst til å si er veldig artig. Hun er altså leier for et nystiftet Valdres Unge Venstre. Og med seg i styret i Unge Venstre har hun årets russepresident. Og det har jeg bare lyst til å si. Jakob Blix Nilsen, han er altså med i styret i Unge Venstre. Men så var det spørsmålet hva det hun ville tale varmt for i kommunestyret, og hun nevner da spesielt mangelen på sosiale samlingsplasser for litt eldre ungdommer. Ungdomsklubben er for deg litt yngre, og den er helt super, men for 18-, 19- og 20-åringene er det få i plasser å samles på. Heldigvis er samlingen, altså trykkeriet, satsingen, der er veldig godt i gang, og selvsagt gara sin tipptopp. Konsept, definitivt storhallen det samme, men det kunne gjerne vært utvidet tilbud for deg som ikke selv er kulturutøvere, en idrettsutøvere, en bilmekanisk interesserte. Men det er grunn til å være veldig stolt i kommunen nå, for at nettopp gara sine nevner flere, Makerspace, trykkeriet, storhallen, BUA-prosjektet, det solide konsept som er oppe og går. Og dette her må bare støttes videre. Det er gode feriebyggende, oppbyggende... Skal vi hoppe av der? Skal vi hoppe av der, og så tar vi resten etterpå? Nei, vet du, kan holde på litt, Rane? Kan vi ikke det? Takk. Vi kommer tilbake til det. Oddrun, da skal vi gå... Da går vi tilbake til første plan. Nei, det er ikke det. Er vi der, Knut Arne? Der er vi. Knut Arne! Knut Arne, vi skal spørre deg litt mer konkret. En sak du kanskje, eller du brenner for, eller partiet ditt brenner for. Jeg har skrivet ubedt besøk, at vi begynner å gå på ubedt besøk, at vi snakker litt psykisk helse. Vi snakker møteplasser og frivillig arbeid. Kan du fortelle om det? Ja, nei, men det jeg tenker det er at det, jeg har mange anledninger sagt at frivillighet det er limet i samfunnet vårt. Vi ser da at det skal vi greie å skape gode møteplasser, så må vi ha arena der vi har ildsjeler og frivillige som drar glasset. Og så er det da kjempeviktig for oss som kommune å komme etter og så legge til rette for deg behovet som eventuelt måtte dukke opp deretter. Men det er vanskelig for oss som kommune å være ildsjel, men vi lytter ut etter alt vi kan greie. Det tenker jeg er vår viktigste oppgave
för jag ser då att det släkt som samhället vårt har gjort det nu idag så är det allt för lätt att sitta med telefon, sitta med iPad och ha social omgång där och inte komma sig ut och ha en fysisk möteplats och det tror jag är bra. Detta gör det något med livet vårt så med lyt utåt, med lyt möte innan och med lyt helt på att få lite social träning att. Tack Knut Arne. Det var kloka ord det. Marit Marit, da skal du få lov å ta din kampsak, og du, det Miljøpartiet De Grønne går for i Nord-Aurdal, og jeg har skrevet stikkord unge I Valdres. Må de reise ut, og tenk dere om, sier Marit. Ja, altså, jeg tenker litt grann at for det første så det jo kjekt å være ung I Norge I det hele tatt. Da har du rett og slett tatt vinnerloddet. Hvis du sammenligner med alle andre land, så vi så utrolig heldige. Det bør vi huske på. Og når det gjelder Valdres, så tenker jeg at her det et veldig godt sted å leve. For den som vil etablere seg og bygge opp et liv. Mange av dere skal kanskje overta små gårder. Dere har muligheten til å bosette dere et sted hvor det ikke koster liksom 4-5 millioner. Jeg har selv døtre som en av dem driver nå og skal bosette seg I Oslo. Da det 3,5 millioner for 30 kvadratmeter. Da kan det være gode grunner til å tenke, hva kan vi gjøre da på bygda? Selv så brenner jeg veldig for landbruk. MDG veldig opptatt av det. Små gårder, seterdrift, alt du kan gjøre, leve gode liv. Og ja, du har vel også kanskje på lista di det med utdannelse. Jeg synes at vi har et stort, alt for stort fokus på at en må ha så veldig mye og veldig lang utdannelse. Noen av oss jo rett og slett praktisk anlagt. Og tenk litt på det at vi har veldig bruk for de som ikke har en mastergrad I noe som helst. Der det veldig mange muligheter. Kloke ord, Marit. Takk til deg. Og så det mulig å lese mer om MDG på Facebook fra året forbi. Håvard, da det deg igjen. Du opptatt av arbeidsplasser. Og, ja, fortell. Jeg er en av dem som mener at vi må fortsette det gode arbeidet vårt med å legge til rette for å få kompetansearbeidsplasser til dalføret vårt. Og ikke minst sørge for at næringslivet får gode muligheter til å etablere seg. Så henger dette her litt sammen. Hvis vi vil at ungdom skal bosette seg I kommunen vår, så må vi ha gode muligheter for arbeidsplasser, men vi må også ha gode muligheter for å bo. Så det et sånn sammenheng der som vi har begynt å jobbe så vidt med, som jeg håper vi kan bli enda mer offensive på de neste 4 årene. Sørge for at vi får attraktive områder rundt Fagernes og Leira hvor folk kan bo, men også I hele kommunen, men spesielt I nærheten av de to tettstedene. Og ikke minst legge til rette for gode næringsareal som klare til å bygges på. Det mener vi viktig. Lite stikkord der, næringsareal som klare til å bygge på. Nå det fullt. Bare står du her. næringsareal som klare til å bygge på. Det fullt på Spikermoen. På Breiset begynner det å bli fullt. Og Leira, ja. Hvor skal vi ha de næringsarealene? Og jeg mener at potensialet stort. Da. Og vi ser jo hvor mye bra som skjer her på Leira. Og klarer vi å få gjort... Vi har jo snakket det om det siste, at vi ønsker å gjøre det enda enklere å få etablere seg på Fagernes. Men det henger sammen. For hvis vi skal få folk til å bosette seg her, så må vi ha boliger, og så må vi ha arbeidsplasser. Og det en kjempejobb som vi må ta tak I. Godt svart. Godt svart. Ja, da det deg, Ove. Skal vi se hva vi har på lista til Ove Ekeparti, hva han skal få lov å svare litt på. Ove et parti hvor valgfrihet viktig. Ja, definitivt. Og kunnskap. Kunnskap og valgfrihet litt sånn buzzwords for Høyre. Altså, Mø veldig opptatt av at du skal kunne velge selv hvordan du skal leve livet ditt, og hvordan du skal få tjenester fra det offentlige. Og det litt noe som vi vil jobbe for her I Nord-Aurdal, altså gi innbyggerne mer valgfrihet for
hvordan de skal få eldreomsorg, hvordan barna skal bli oppdratt. Altså, der skal foreldrene få lov til å velge mer. Altså, vi har et valg her i Nord-Aurdal enn i Valdres, på, med Valdres Montessori-skole for eksempel, som jo en fantastisk tilbud. Det ikke noe for alle, men noen kan velge det, og det kjempeviktig for oss at folk kan velge det. Og så det jo dette her med kunnskap. Jeg elsker biblioteket. Biblioteket mitt favorittsted omtrent i hele verden. Jeg elsker bøker. Og så fikk jeg et tips fra en medlem av partiet, at kan vi ikke ha sånne selvbetjente bibliotek? Altså du får et kort, og så kan du gå på biblioteket og hente deg bok. Når du vil. Det et fantastisk forslag. Så det har jeg lyst til å foreslå at vi skal gjøre, og det koster ikke noen ting. Altså, der har vi en mulighet til å få til noe, og folk kan få lese de bøkene de vil, og les mer bøker, folkens. Klar tale og les mer, og det koster ingenting. Hva tenker du selv veien videre for Nord-Aurdal kommune? Nei, Nord-Aurdal. Eller, unnskyld, jeg skal anslige. Det lov å spørre deg, men hva tenker du selv for Nord-Aurdal og Valdres fremover? Blir vi, uten at vi skal dra den debatten, storkommunen? Altså, jeg tror at det kommer, uansett hvor folk mener om det. Og jeg har vært veldig tydelig på at jeg synes vi bør ha det, uten å ha fått veldig stor støtte for det fra partiledelsen min heller, men det morsomt. Men vi må bare jobbe for det, og så nå må vi bare fortsette å samarbeide. Samarbeid er hemmeligheten til suksess i alle ting her i livet, så nå må vi samarbeide med alle kommunene og få det til å bli så bra som mulig. Det var Ovens etterbakke titt inn i spåkola om Storkommunen. Da skal du få lov å begynne å avslutte her. Skal vi si litt om forklaring mer av Venstre? Hva ser du som hovedsak på Venstre de neste fire årene? Altså, det mange ting som vi må ta med oss og arbeide med veldig mange ting. Men nå spurte du om det var et spesielt tema som jeg hadde lyst til å prate om. Ja, det var næringsutvikling. Vi rakket å prate om næringsutvikling. Men altså, næringsutvikling, vi trenger næring. Skal vi helt takke fullt bo her, så må vi ha noe å leve av. Så vi må sørge for at vi har det, og vi må sørge for at ungdommene våre, så jeg selvsagt håper, vil ta seg en tur ut i verden før de kommer tilbake seg for å slå seg ned her, for det veldig viktig å se seg selv fra utsiden, før de kan se verdiene i plassen som de vokser opp på. Og da kommer de tilbake seg med ulike utdannelser, og da har vært nevnt ordet kompetansearbeidsplasser her før. Men jeg tenker jeg må ha en god peiling på hva er det vi egentlig trenger til arbeidsplasser her i dag. Og for å få til det så må vi ut og så se på hva er det, altså vi som politikere da, man må ha et godt samarbeid med bedrifter, med næringslivet, se hva som er behovet og så videre. Men jeg tenker, vi har noe som heter arbeidsVK på ungdomsskolen, jeg tror 9. klasse. Det er så uhyre viktig å få disse ungdommene ut på arbeidsplassene. Få dem til å forstå hvor viktige de er, hvor næringslivet virkelig trenger dem når de er ferdige på skolen. Få inspirert dem til å ta seg den utdannelsen som vi virkelig trenger her. Men skal de få til det, så tror jeg både næringslivet, politikerne må inn på skolen, må prate ved elevene, må få dem til å forstå hvor viktige de er. Få deg ut, få på deg emblemet av den bedriften du skal jobbe i, få på deg kokkehatten, få deg til å bli stolt over den bedriften du representerer der, og komme seg ut på den type utdanning. Da har vi på en måte fått tilpasset utdannelsen og inspirasjonen av de unge til det som er næringslivet her, da, kan du si. Men jeg har lyst til å si en liten ting til, fordi at det er, nå står vi overfor, nå er vi på et ungdomsarrangement, ikke sant? Vi står overfor en generasjons IT-generasjon reparasjon. Vi kan ikke holde på med det forbrukssamfunnet som vi har hatt nå, bruk og kast. Det er noe som heter at det går an å reparere ting, vedlikeholde og så videre. Og hadde yngst at Valdres, at Fagernes kunne bli plassen for gjenvinning, for reparasjoner, for stell og vedlikehold, fått opp arbeidsplasser, så gikk i den retning. Det heter vel Rebne, det vel? Nei, det heter ikke Rebne, det heter midt i Fagernes, det er flott, verste
der hytteturisme, ikke sant? Vi kan utnytte hytteturisme veldig mye mer enn vi gjør I dag. Så på bilbransjen må vi med mange biler her. Bilbransjen har forstått det. Hytteturisten reiser på hytta si, får reparert bilene sine her, derfor skal kjøpe nye biler her. Dette kunne vi greie å få til for mange andre næringer med. Sier takk, Audrey. Kan ikke forstå Da tror jeg vi skal begynne å runde, og det alle førstekandidatene og de som på valget Nord-Ødal kommune ber om, det at vi I hvert fall stemmer, og så får dere nok slite selv hvem dere skal velge. Men jeg sier snakk takk til Knut Arne, jeg sier takk til Marit, jeg sier takk til Håvard. Jeg sier takk til Oddrun, og jeg sier takk til Ove, og jeg takker inst Kjell og Vannskaker for at nettavisen langs veien vi prøver å gjøre denne utføringen. Mitt navn Roy Myland, og bak kamera, der skulle vi opp inn CV-dugaren, og så kommer dere garantert å høre disse politikerne igjen en annen gang. Takk for at dere så og hørte oss.